denne perioden da, I det innlegget kommer mot Roman Haug. Og så det blåst Portugals vei. Ja, og dette her interessante situasjoner vel. Som også blir liggende nede. Så klarer ikke Roman Haug å bryte den ballbanen tidligere og bli avventende litt. I denne perioden da, I det innlegget kommer mot Roman Haug. Og så det blåst. Portugals vei. Ja. Oh.